Hvis det oppstår et problem så du ikke finner en løsning på med det samme, hold deg rolig. Tenk ut ulike måter å løse problemet på. Si til deg selv at du kan løse problemet om du holder deg rolig. Det hjelper ikke å bli sint. Da tar det bare lengre tid å finne en løsning. Finn ut hva problemet er. Hvor er boka mi? Hvordan løser vi dette? Finn den beste løsningen på problemet. Skal jeg snakke med læreren, eller skal jeg lete i bokhylla? Jeg tror jeg leter i bokhylla. Så husk at når det oppstår et problem, så er det viktig å holde seg rolig og finne den beste løsningen på problemet.